har jo spilt fotball i 30 år, skal jeg si. Jeg er jo 35 nå. Jeg begynte vel når jeg var 5. Da fikk jeg vel lov å spille de første kampene mine. Og så har det nå, ja, bygd på seg slag i slag. Vært veldig tålmodig. Egentlig aldri hatt noen store drømmer. Bare holdt på med det fordi at det var det jeg synes var artig. Indre drivkrafter som jeg liker å snakke om. Og så har noen ting ballet på seg, og man har opplevd utvikling, og man har fått oppleve en del ting da. Ja, den korte versjonen er jo at jeg er veldig fornøyd med de 30 årene som jeg nå har spilt fotball, da, fra jeg var som sagt 5 år. Og, ja. Alt har noen ende, og synes også det er godt å begynne på noe nytt. Da. Så, ja. Hva som ligger i den drivkraften som du sier du har hatt hele veien? Har den bare vært der naturlig, eller har den blitt sterkere og sterkere? Eller? Nei, den har ligget der hele tiden. Og den tror jeg må være der, uansett hva du skal bli god til. Det er det jeg prøver å formidle hvis jeg snakker til unge spillere eller er ute på skolebesøk eller noe sånt, så er det den indre driven til å ha lyst til å holde på med noe. Og det merker jeg allerede nå, at det jeg holder på med nå etter karrieren, hvor viktig det er at jeg har lyst til å gjøre det, at jeg har lyst til å være i det her miljøet. Og uten den indre drivkraften så tror jeg det går til et visst punkt, men så stopper det opp. Utvikling stopper opp, du slutter å være nysgjerrig, du slutter å lete etter kunnskap, du holder bare på med det fordi at ja, kanskje noen andre gjør det, eller fordi at den bare ble sånn. Og det prøver jeg også å formidle til unge spillere, at man skal ikke spille fotball bare fordi at andre vil det, foreldrene vil det, eller vennene vil det. Du må ha lyst til det, hvis du har mål om å nå langt. Da. Hvor tidlig kunne man se at du kom til å bli god og spille fotball? For du hadde, som du sier, mye tålmodighet og så videre. Nei, på lokalt nivå så var jeg så tror jeg nok at de fleste så at jeg hadde noe. Men jeg var jo aldri på noe landslag fra 15 år. Og det første landslaget mitt, det var jo U21. Så det var ikke sånn at jeg var på nasjonalt nivå utpreget meg i den forstanden. Jeg har vært en ganske stille fyr da, litt sånn forsiktig type som har brukt lang tid på. Jeg bruker å si at jeg var jo med på noen sånn kretssamling og regionssamling, og jeg hadde et stor bakdel fordi at jeg klarte ikke å vise meg fram før søndagen, mens de fleste andre klarte det allerede fredag og lørdag. Mens jeg brukte hele helgen på å finne trygghet og være meg selv. Og det har også vært en litt sånn, hva skal jeg si, bakdel i min karriere. Jeg brukte ganske lang tid i de nye klubbene jeg kom til å finne trygghet og til å være meg selv. Og det er viktig. Det at man får lov til, i alle grupper eller i alle miljøer, arbeidsplasser, at man får lov til å være den du er. Og ikke må være noen andre, spille en annen rolle. Og det gjorde nok også at karrieren min tok litt tid før jeg klarte å slå igjennom da, tro på selv at det var mulig. Men det er jo noe som, når du er ung og ønsker å bli, altså du har en drøm der fremme om å bli fotballspiller, men jeg tror jo veldig mange tror at når du blir, hvis du er 18 år og ikke har spilt Eliteserien da, så kan du nesten bare glemme karrieren. Ja, det er veldig synd at, og det virker sånn at det er jo, fotball er veldig mye press, og det er veldig jag etter å ja, komme så fort som mulig, og det tror jeg også er viktig også å fortelle til de som i dag er på akademi i TIL, altså at det her tar tid, bare den overgangen fra det å spille aldersbestemt eller junior til senior tar lang tid, og det er, man skal aldri, så lenge man har den indre drivkraften til å stå på og synes at det er artig, og du har folk rundt deg som støtter deg, så er det mulig å slå igjennom langt senere enn 18-årsalder nå. Det er jeg heldig overbevist om. Men den tålmodigheten du beskriver, er noe, for det er jo en utrolig viktig egenskap, uansett hva du skal holde på med, om det er forretninger, eller om det er idrett eller kultur, eller uansett. Er det noe du har hatt hele veien, eller noe du har utviklet underveis? For det er klart, når man er litt yngre, så er det jo lett å tenke at man vil gjerne se at prestasjonene kommer på kort sikt, og
ja, det perspektivet er jo ikke alltid like lett å ta. Har det følt deg hele veien, eller er det noe du føler du har utviklet underveis? Nei, jeg var nok i ung alder, hvis vi snakker fotball nå, så var jeg nok veldig sånn kort, altså da var jeg veldig, da tenkte jeg vel kanskje ikke så mye på det helt tatt. Men jo eldre jeg blir, spesielt da jeg flyttet til Bodø som 17-åring, og du må huske på, jeg kom jo fra en bygd, og skulle plutselig flytte til Bodø og være en del av et toppfotballmiljø, eliteserie. Bare det å få et brev med Glimt-logoen på, der du ble invitert til å begynne på videregående i regi av Glimt, var stort. Jeg tror jeg har den konflikten enda. Du snakket litt om det der, den oppbyggingen til de her samlingene du hadde vært på, men var det sånn at du kjente skjelven da når du fikk det der brevet, at faen, her er det noe som betyr noe? Ja, og man hadde jo ikke... Man hadde ikke lyst til å flytte hjemmefra, på en måte, men man følte man var nødt, for det var kanskje den sjansen man fikk. Men bare det her med tålmodighet, så husker jeg at det lå bare der, når jeg kom ned. Fordi at jeg følte at det var egentlig, enda når jeg flyttet ned dit, så var det urealistisk at jeg skulle spille tippeliga. Jeg skulle bare ned der og fullføre videregående, og flytte hjem igjen. Det var det som var planen. Og bare for å beskrive hvordan... Jeg husker den første A-treningen jeg skulle ha med A-laget til Bodø/Glimt, det fikk jeg beskjed dagen før. Og jeg har aldri vært så nervøs i mitt liv. Hverken før eller senere. Jeg spiste ingenting, for jeg hadde sånn respekt. Før de her A-lagsspillere som var på det Glimt-laget, at ja. Og igjen, det er nok en bakdel, fordi at jeg har spilt med mange som ikke har hatt det, som bare har gått rett inn og kjørt på, og kanskje slått igjennom noen år tidligere enn meg, men det var noe sånn det var, men tilbake til det du sier, så altså, ja, tålmodigheten har ligget der, så lenge den har vært relevant i hvert fall. Og den ble jo relevant ja, når jeg nærmer meg toppfotball. Ja. Jeg kunne ha gitt opp som 17-åring, fordi at da var jeg ikke i nærhet. Jeg spilte med han Trond Olsen, vi gikk jo i samme klasse, og vi flyttet ned til Bodø samtidig, og han var sikkert 2-3 år før meg i utviklingen. Så den tålmodigheten, hadde jeg ikke hatt den, så hadde jeg gjort noe helt annet i dag. Og videre fra Bodø så dro du jo etter hvert til Tromsø da. Var det en liten game changer i karrieren at du kom hit opp? Var det noe her oppe som gjorde at du slo ut i full blomst her? Ja, altså jeg hadde vært mange år i Bodø og stortrivdes, og så kommer det i alle fotballspillers karriere på et eller annet tidspunkt, så kommer det til sånn veikryss der du må ta et valg da. Jeg kunne ha blitt i Bodø og hadde det trygt og fint og jeg følte meg ikke at, jeg følte sesongen i forveien, så følte jeg ikke at det var noe god. Jeg følte ikke at jeg fikk visst i forhold til den treningen jeg la ned, satsa tungt og satsa hardt, men jeg følte ikke at jeg var noe spesielt god. Og tenkte, ok, kanskje kan det være en idé å prøve noe nytt rett og slett. Og da kom Tromsø på banen, og jeg hadde mye familie her oppe fra før, og jeg tenkte at det ville være fint å prøve. Det ville være rimelig trygt valg i så måte, da. Kort vei hjem og så videre. Så ja, det gikk jo som jeg hadde håpet. For jeg trodde at jeg hadde noe mer inne enn det jeg fikk visst på slutten av tiden min i Bodø. Og den gang så tror jeg ikke det var noe tap for dem heller å selge meg. Så det tror jeg egentlig var greit for begge parter. Men ja, kom opp her og noe nytt miljø, ja, ny trener og ja, så det var åpenbart at det var et rett valg å gjøre. Men du var jo, vi kjenner deg jo mest som høyrebacken Tom, han som hadde godeste Ronaldo i lomma og alt det her, men når du gikk fra Glimt, da var du vel midtbanespiller for meg, ikke det? Jo, jeg var jo det, og jeg hadde jo noen kamper helt opp i tippeliga, som back i Bodø også, men det var som ren vikar, rett og slett. Og jeg hadde jo U21-kamper også som Glimt-spiller på back, men jeg hadde jo også U21-kamper som midtbanespiller. Så det var jo det primært jeg var, og jeg kom vel egentlig hit som midtbanespiller i utgangspunktet. Så ja, det var... Men da var det liksom, du kom hit midtbanespiller, men så ser man kanskje at potensialet er større på høyrebacken. Var det noe som liksom, du også fikk en sånn åpenbaring at kanskje er det her som gjør at jeg finner roen, og så tar jeg det neste steget?
Ja, det, jeg fant egentlig fort ut at når jeg kom hit, at det kunne være en rolle som passer meg bra i forhold til de kvalitetene. Ja, fikk brukt litt de defensive kvalitetene først og fremst som jeg hadde, og det fikk jeg brukt i sånne rene dueller der, så det var nok en viktig erkjennelse, å ikke stå på, hva skal jeg si, prinsippene på, nei, jeg skal være midtbanespiller, så jeg hadde nok et større nivå inne på backen, på midtbanespiller. Men hva var styrkene dine, de kvalitetene du snakker om? Kan du bryte det litt ned? For at mange kjenner deg jo, altså, man prater jo mye om spesialisering og generalister, og du slår meg som en type som er flink på ganske mye, og har veldig lavt bunnivå. Ja, jeg har bygd karrieren egentlig på lavt bunnivå. Eller på et høyt bunnivå. Ja. Høyt bunnivå, kanskje. Høyt bunnivå. Kanskje mer enn lavt bunnivå. Selvfølgelig høyt bunnivå. Ja, det er det jeg har bygd karrieren. På å være solid. På å være en du kan stole på. Og det er ikke til å stikke under stol at en mot en defensivt har vært min styrke. Og det er noe som har utviklet meg på posisjonering. Jeg har over årene sett på det å utfordre litt sånn vedtatte sannheter på det å skyve når du ligger. Nå blir det jo litt teknisk her, men når du ligger i en fire, så er det jo nesten regler på at du skal ligge der når ballen er på andre siden. Men så jeg har prøvd å utfordre den litt på i forhold til hva jeg mener da. Og du skal ikke bli så detaljert der, men ja. Har... Du har hentet marginer på sånne ting, ja, det er jo veldig interessant, ja, å høre. Ja, og det har jeg ikke blitt fortalt av noen på en måte. Det er ting som er erfaringsbasert, og som jeg har sett på, det kan være lurere og ja, ligge litt bredere enn når barnet er på andre siden for å nå ut til en mann. Eller, ja. Så, også det på kroppsstilling på når vingene spiller mot her barn. Hvor er det lurt, og hvordan utgangsposisjon. Det har jeg jobbet mye med, og det har funket. Og, ja, det har egentlig funket på alle nivå som jeg har spilt på. De strategiene som jeg har hatt har fungert veldig bra. Når du nevner alle nivåer, så kommer man seg vel ikke unna en viss mann som du enda har i bukselomma. Og det der er jo en ganske interessant historie med at du har stoppet verdens beste fotballspiller på ganske mange år. Du vet før at du skal før kampen at her møter jeg faktisk verdens beste spiller. Hvordan, før du skulle gjøre det, hvordan forbereder man seg på noe sånt? Man har kanskje ikke møtt noen tilsvarende stiler, altså du vet ikke helt hva du møter. Hva går gjennom hodet? Ja, det er helt rett. Det var jo jeg hadde jo møtt Portugal før, men da var det Nani. Og han er jo veldig, veldig god, eller var veldig god, men han var ikke helt der oppe. Nei. Når du møter en sånn type som Ronaldo eller Messi eller Neymar, eller så er det på det som jeg kaller for en sånn, på sykkelspråk, en sånn overkategori. Ja. Det er sånn, litt sånn egen, det er ikke et, ja, du er fjelltoppene, så er de litt høyere enn de andre. Og det er rett som du sier, jeg visste jo ikke hva jeg møtte, om jeg var god nok i det hele tatt. Og det der var jo en sånn karrieredefinerende kamp for min del, altså. Jeg kunne ha gjort det sånn som de fleste forventet, at det kom til å bli totalt overkjørt og bli det en i mengden over norske, ja, eller spillere som har prøvd da. Eller jeg kunne gjøre en god figur og ja, ta et nytt steg som både på anerkjennelse, men også som, ja, som spiller selvtillit. Men nei, altså, jeg så mye. Jeg gikk gjennom en del kamper med daværende assistenttrener Ola Birise, og vi lette etter noen sånne, ja, vi lette etter et system i måten han bevegde seg på, hva ville han når han hadde ballen i de ulike posisjonene, og så laget vi en strategi på det på en 3-4 punkter, mener jeg husker. Og det var liksom, det er sånn som du leste eksamen, altså du, når du står i den tunnelen før du går ut der, så har du gjort alt du kunne, og da er det bare en erkjennelse av at går det ikke det her, så er du rett og slett ikke god nok. Nei. Og det er, ja, og det er liksom, det jeg husker fra den tunnelen der, det er jo at nå har jeg ikke lenger muligheten til å trekke meg. Nei.
For jeg kunne ja, point of no return. Ja, for jeg kunne jo i forkant ha faket en strekk, jeg kunne ha blitt syk, jeg kunne ha, ikke sant, mange utveier, men nå var det for sent. Så det var egentlig bare å overgi seg på en måte, gå ut og prøve, og det var i og for seg en helt grei følelse. Men det er jo også noe som jeg føler at jeg kanskje kan ta med meg over i arbeidslivet generelt, det å tørre å møte på jobb når det er litt tøffe utfordringer, og gjerne utfordringer som du kanskje ikke har helt erfaring med. Men det er faktisk å tørre å stille til start, og det er å forberede seg så godt du kan, og så går det så det går. Så ja. Det var jo en ekstremt elegant over på neste tema, med nettopp det som handler litt om næringsliv. Og nå er vi jo faktisk tre tidligere topprisutøvere her som har tatt steget inn i næringslivet. Og Tom, hva tar du egentlig med da? Altså, jeg sitter jo av i overbevisning om at det å ha vært jobbet med toppidrett og spesielt fotball med den lagfølelsen og sånn, kan være ekstremt nyttig i arbeidslivet, for du lærer deg noen dedikasjoner, du lærer deg noen å samarbeide på noe vis. Hva tar du med deg som hovedpunkt over i det du holder på med nå da? Nei, som sagt, det jeg nevnte, det å våge, det å faktisk ta utfordringer og sånn, det er noe som jeg tror jeg har bruk for. En annen ting er jo at jeg kommer jo fra en bygd og en liten klubb med en voldsom dugnads... Jeg kommer fra en dugnadsbakgrunn. En veldig dugnadsbasert breddeklubb der alle stilte opp. Det var hver sommer og hjalp bestefaren min på gården. Så jeg kommer på en måte fra en bakgrunn der jeg er vant med å hjelpe til. Og jeg er vant med å se verdien av et lag, da, og det er jo også noe. Det er jo en sånn veldig sånn klisjéaktig der, at du skal, ja, det her med lag og sånn. Men jeg er veldig fan av det her med lagstenking, da. Det å hjelpe hverandre, stille opp for hverandre, og ja, prøve å få andre til å skinne, og så får du jo hjelp til å skinne ved neste korsvei, og... Så jeg er veldig, det her med laget, det å ha det miljøet fra garderoben, det med å flire og tulle og ha humor, det har jeg veldig tro på. Jeg og William, vi sitter jo på kontoret, og jeg må flire, jeg må vitse litt i ny og ned, fordi at jeg fyrer litt opp under, fordi at det, og jeg tror at det fører folk tettere sammen, og hvordan er det, for du har jo vært i mange forskjellige organisasjoner og klubber, det er jo en kultur, er det noen spesielle klubber du har vært i som du tar med deg nå kulturen fra, eller er det en sånn sammensetning av det? Ja, det er ikke en sammensetning, men jeg må jo si at den garderoben vi hadde i København var helt ekstrem. Altså det kom til en klubb som har spilt Champions League og som har vunnet alt mulig, på nasjonalt nivå i hvert fall, men har masse erfaring på Champions League, og så kommer jeg inn der, og det første jeg merker til er den voldsomme selvironien som er i den klubben, der både spillere og ledere, det er ingen som tar seg selv høytidlig i det hele tatt, og det tror jeg er så viktig på en arbeidsplass også, at du har folk som har selvironi og byr på seg selv. Det jeg klarer ikke å få sagt en tydelig nok, og viktig jeg synes det er at man ikke må sette på et kontor med høye skuldre og er redd for å mislykkes og det. Hva med å kjennetegne den vinnerkulturen som man skaper da? Kan du liksom trekke ut flere ting? For du, når du først gjelder, så må du jo være påregnet med, men det er vel det å kunne beholde balansen, at ikke det alltid man skal prestere hele tiden kanskje. Hvordan var det i København da? Nei, der var det jo bare sånn, du merker jo det at skal du spille i den klubben der, så må du levere, ellers er det fort ferdig. Og det er bare en sånn, ja, og det skulle jeg kanskje i langt større grad ønske at jeg var bedre på å ta med meg fra København tilbake hit til TIL, at når man går på banen, så er det en selvfølgelig at vi skal vinne. Og det merker du i København. Spesielt den siste tiden min der, så var jeg mye innbytter.
Men hver gang jeg skulle spille, så var det aldri noe, det var aldri noe snakk om at ja, nå går du ut og gjør ditt beste. Det var en selvfølgelig at den krevde av meg at jeg skulle levere. Og det bare visste jeg. Så det nøtta ikke for meg å ligge og sløve i treningsuka, for jeg visste jeg kunne hende jeg skulle spille. Og da er det en selvfølgelig at du skal ut og prestere. Men var det en sånn type boost, eller var det en, du fikk ikke høye skuldre av den, det var kanskje behagelig at det er en sånn kultur at de er såpass trygge på at de har hentet han fram fordi han er god nok. Ja. Så, ja. Ja, det er helt klart en betrygg. Mm. Altså, det, du vet at det er ingen som rynker på, ok, nå skal han spille. Det er ikke sånn. De slår de samme passingen til det som de ville gjort en helt annen, og de stiller de samme kravene, og det, og så er det opp til meg å gi det tilbake. Mm. Men det tror jeg også at det å spille i en sånn type klubb, der det skal vinnes, altså der sølv er ikke godt nok, det må du også være forberedt på. Og det må du også være sterk nok og god nok til å takle. Men igjen, det miljøet du kommer inn der til, og det er bare den tryggheten du føler. Du får jo lyst til å blø for sidemann, og det føler jeg også at jeg ønsker å ta med meg inn i det ordinære arbeidslivet, at ja, hvis det er noen som skulle behøve hjelp, selv om ikke det er det jeg holder på med til daglig, så skal jeg ta i et tak. Og det, ja. Det er jo litt den auraen egentlig som du, eller jeg føler at du har kommet inn med. Det er den åpenheten, det humøret, egentlig den evnen til å gi andre trygghet gjennom at du liksom, du gir dem ansvar på små områder for at de skal kunne bygge seg opp. Og det er jo litt, sikkert litt sånn også du føler når du kom til København, så du får med en gang det at ja, du skal levere, men du bygger det opp over tid ved hjelp av den inputen du får. Ja da. Nei, det er så viktig det der med å trives. Det har jeg veldig tro på. Uansett miljø, uansett bedrift, eller, altså, man må trives. Man må få lov å komme og være seg selv. Jeg ser jo en del norske spillere kommentere ganske mye når de kommer ut, at det er mye spisse albuer sånn, i utlandet, i garderoben. Sånn. Men jeg tenker som så at du må selv være med å skape den kulturen du ønsker å ha. Du kan ikke spille et spill. Og hvis du ønsker at garderoben skal være annerledes, så må du gjøre ditt for at det skal bli sånn. Og det kan jeg slå meg på brystkassa og si at det har jeg gjort i de klubbene jeg har vært. Jeg har vært meg selv, og jeg har gjort mitt for at det skal være sånn som jeg synes det skal være. Og det føler jeg at jeg har fått respekt for i de klubbene jeg har vært. Hva er da den største liksom, overgangen nå fra å være der ute? Du skal prestere foran 20 000 mennesker til å komme inn på et kontor, og så har du i TIL en rolle som samfunnskontakt, og da skal du også inkludere mennesker og skape gode rammer. Hva er den største forskjellen? Nei, som spiller så får du jo alt lagt til rette, så du trenger jo nesten ikke å tenke. Det største her, det er jo at det går veldig mye på struktur. Det å være en strukturert i forhold til, du ser, og du sett, jeg har jo ekstremt mye, jeg er sikkert veldig sånn... Jeg har jo sett den der nye cockpiten du har fått, jeg ser jo snart ikke der lenger, du sitter jo inne i skjermen. Ja. Nei, jeg tipper at jeg foreløpig er ganske ineffektiv da, tanke på det er mye gullapper og liksom der, så jeg har den strukturen der, har jeg mye å gå på. Apropos de gullappene, han kommer bort til meg og sier, du, kan jeg få det? Går det an å få de gulappene inn på skjermen? Ja, du har noe sånn her program som heter Evernote eller Microsoft Notebook eller hva det heter, men han tok ikke i det. Det var for avansert foreløpig. Jeg er litt nysgjerrig tilbake på fotballsporet, bare kjapt. Når du spiller i utlandet, det er vel ingen hemmelighet at lønningen i utlandet er god. Hvor bevisst er garderoben, og hvor mye snakkes det om det med rett og slett å forvalte disse midlene og investere? Er det mye fokus, og jeg regner med det er ganske, du møter på ganske mange som har lyst til å hjelpe deg og bidra på sånne type ting. Er det mye, snakkes det mye om det i de garderobene? Nei, det snakkes egentlig. Det der er en veldig sånn personlig greie. Det hender jo sikkert at man deler kontakter med folk man har godt forhold til innenfor den biten der.
Men det snakkes jo veldig lite om sånne type ting, altså, det gjør det. Selvfølgelig noen er mer glad i aksjer enn andre, og sånn, men på generelt grunnlag så snakkes det vel egentlig ikke så mye om det, i hvert fall ikke så mye i de klikkene som jeg har vært i, ute i det her, de her klubbene. Og, men det er jo rett, du får jo, du kommer jo i kontakt med folk som ønsker å og hjelpe deg med pengene og sånn. Har du vært interessert i det? Nei, jeg har vært veldig lite interessert, og jeg er veldig konservativ, og jeg er veldig feig. Og det lever jeg veldig fint. Ja, ja. så det, men nei, det snakkes egentlig ikke så mye om det. Selvfølgelig noen jeg er mer interessert i sånn børs og investeringer enn andre, men så generelt grunnlag så snakkes det ikke så mye om det. Jeg vil jo si at ok, du er feig på investeringer og det der, men du investerer jo masse i mennesker. Og det er jo en kjempeinvestering i seg selv. Sånn at man skal ikke si at man lager en sånn vektskål der du er så feig her. Du er liksom en balanse på et eller annet. Ja, for det er jo også noe med når du er i sånne miljøer og spille i utlandet og sånn, du bygger deg opp et enormt kontaktnett også, som kan ha en veldig, veldig stor verdi for fremtiden. Så har du vært bevisst på det da, underveis? Nei, jeg har ikke det. Jeg har vært veldig, og jeg har jo masse flotte kontakt. Jeg blir jo oppringt jevnt og trøtt av et trenere i utenlandske klubber som spør meg om for eksempel om norske spillere. Bare sånne type ting. Jeg satt i et styre nede i København i en sånn et selskap som var eid av spilleforeninger i Danmark, så man har jo, men jeg er for dårlig på det å holde de kontaktene ved like. Der har jeg mye, og der skulle jeg ønske jeg var flinkere, fordi at det er noe man absolutt kan få bruk for på senere tidspunkter.